Jakob var kanskje en av de beste arbeidsplassene i Sintema i den tiden. Fordi at det var mange andre plasser, sånn som Hanken og Hankebakken, og det, der har en sånn, ettersom jeg forstod, så har en mer vrange, vanskelige stiger der, og det var jo til og med den som den ble veldig skyldt, fordi at den stjal fra arbeidet, men den fikk ikke rett oppgjør, fikk ikke rett måling. Og der drev dette Sulitjelma-verket hardt, hensynsløst, rent brutalt. Vi vet om mange forferdelige dødsulykker i 1890-årene, med rettsaker, hvor verket og dets ingeniør ble frikjent på alle punkter. Det var ikke rett å få for arbeidsfolk. Og der oppe gjaldt verkets egen justis, ikke norsk lov. Det hadde sine egne, vi kan kalle det en slags agenter, en slags stedlige lokale politibetjenter som sørget for at de som kom måtte nærmest redegjøre for hvorfor de kom. For ingen fikk komme opp der og drive agitasjon og prøve å få arbeidene organisert. Den mest kjente svenske agitatoren, en kvinne, Kata Dahlström, hun var der oppe i 1904. Og hun forteller selv at hun ble angitt ut på dagen, hun ble tatt av to av verkets betjenter, ført på tog og sendt som en forbryter nedover til Finn. Proletærens idealdrøm, hoppsan, slangsan, dingelinge langsan, det er faktisk Kata Dahlström, mener jeg. Varje länsman står på vakt, hoppsan, slangsan, dingelingeling, tjo hej, och skriver upp vad Kata sagt, hoppsan, slangsan, dingelingeling, och skriver upp vad Kata sagt, hoppsan, slangsan, dingelingeling. Ja, det skulle være en melding når man gikk på arbeid, og når man gikk av arbeid, så det ble merket man skulle henge på seg, med det og det numret på. Og nummer igjen på tavla når du har tatt merket, så de visste det merket som var borte, og det så, ja. Du var en av de første som nektet å ta det med? Ja, jeg var først i alle fall på Furuhoven, om det var innenfor vet ikke jeg, men det var den første der, ut av 240 mann. Ja, jeg kom i morgen med bar og skulle kjøpt bar. Jeg var begynt å invenere. Og jeg skulle kjøpt bar, og jeg først så kom inn på Svea. Og det var to gamle gubber som gikk der, og de har tatt merke. Men ingen ut av de unge folk har tatt. Og det var Stigen og han spurte meg jo med en gang om jeg nektet å arbeide hit med slag. Nei, så sier jeg det. Det gjorde jeg ikke, men jeg tog ikke det der slavemerket, sa jeg. Og med det ble det til det begynte å komme under på runde flere, og det var ingen som tok. Gutta fra Charlotte og Gruber vil vi minnes i vår sang. De sa nei til slavemerket. Det var bare 80 mann. 1907 i Sulitjelma. Nyttår, kirkeklokkers klang. Mens vi vandret over isen for å møtes mann ved mann.